Ja, du ser jo veldig pent kledd ut i kveld, da. Ja, jeg skulle jo her i Visjon Norge, vet du. Da må man pente seg. Gå på TV og allting. Det er så ære jeg gjør det. Men du er jo på TV hele tiden. Ja, det blir sånn. Ja. Så du har jo din egen TV-kanal, du også. Ja, du kan si det sånn. Det er ikke så svære greier som du driver da, Jan. Det er ikke det. Det er sånn mer primært... Jeg har sånn en liten kanal som heter... Det er YouTube-kanal. Ja. Ja da, så der har jeg sendt forskjellige ting da. Om Jesus. Amen. Ja, ja. Og så har du sånne meet-up. Ja, ungdommene kalte det meet-up. Jeg skjønte ikke det selv. Så de lærer meg opp. Og så sier de at... Kan ikke jeg få kjøpt noe merch av deg? Ja, hva er det? Ja. Ja, det er jo sånn populære folk, de reiser ut og selger klær og sånn, de sier de. Ja, vel. Ja, det har jo du, vet du, sier de. Så da har jeg den skjorta jeg har på meg i går. Ja, jeg ser noen hettegenser og sånn, så det er litt her i mitt levebrød, egentlig. Ja, så bra. Så da ungdommene har tatt det selv, at da må de kjøpe klær av meg, og så skal de møte opp på meetup, og så sier Jesus, Jesus. Og da er det noe populære gjerne, skjønner du? Ja, så bra. Så det er liksom det er noe de har tatt fra seg verden. Ja, ja. Så de kommer på retningsideer. Halleluja. Ja,